Det er Steinar her. La oss si det sånn. Du ønsker å leie en fotograf, og du ønsker den beste. Men hvem i all verden er Norges beste fotograf? Vel, det skal jeg finne ut av. Til å delta i testen inviterte jeg 5 fotografer med lang og allsidig erfaring. Skjønne han her? Ja. Du er fotograf? Ja. Jeg driver med boligfoto. Mye portretter og bedriftsfoto. Så er jeg vel også kanskje litt kjent for å være fitnessfotografen da. Du er fitnessfotograf? Arnold Schwarzenegger. Er det da Arnold Schwarzenegger? Ja. Fotograferne hadde åpenbart mye erfaring, men i dag skulle de prøve noe de aldri hadde prøvd tidligere. Jeg har jo gjennom de siste månedene gjort en del research på dere fotografer. Og jeg har sett en ting som rett og slett irriterer meg litt. Ok. Og det er at dere fotografer stort sett alltid tar bilder av veldig vakre motiver. Det sier ikke meg noe som forbruker. Man blir blind. Man blir blind på kvaliteten. Hvem er det som er gode der ute? Det som ofte er med nettsiden til... Hvis jeg bare får fullføre? Unnskyld. Alle tar bilder av de samme tingene. Et lite spedbarn som ligger på en slags... seng, gravide kvinner med sjal rundt kroppen, et forelsket brudepar. Det skulle jeg klart selv. Så da har jeg tenkt, rett og slett, å utfordre dere fotografer litt. Jeg har lyst til at du skal ta et bilde, et fint bilde, av mitt rumpel. Tuller du? Skal jeg ta bilde av rumpullet ditt? Ok. Ja. Jeg skjønner at du ler, men det er egentlig ikke så latterlig. Stort sett hele livet mitt har skammet meg over rumpullet mitt. Jeg har egentlig gjennom hele livet mitt skjult det så godt jeg klarer. Så utfordringen der ligger jo i å prøve å gjøre noe fint ut av det, og forhåpentligvis kanskje gjøre meg stolt av det, da. Ja. Nå er jeg her, da, så jeg kan ikke stikke nå. Du må virkelig bare bruke kroppen min. Og så sier jeg heller vi kan ha kodeord hvis jeg synes det blir ubehagelig. Så kan jeg si, for eksempel... Ja, stopp, eller... Stopp er bra. Ja. Det er tydeligst. Ja, det er tydelig. Stans. Stans, ja. Stopp, Jon, sier jeg bare, ja, og så er jeg ferdig. Ikke sant? Nå holder jeg det, Jon. Da går jeg og skifter. Nei, det var en morsom video. Dersom du likte det du så, så kan du se mer på Discovery+. Du kan ta det. Og det er her. Du kan trykke abonner hvis du ønsker det. Den skal være her, og prøv. Jeg utfordrer deg til å trykke på den.